Velkommen til åpen dag på Kongsberg videregående skole avdeling Maurits Hansen. Tiendeklassinger fra hele Kongsberg kommune har i dag kommet hit for å se hva vi har å tilby på vår avdeling. Men det 80 minusgrader ute nå, så la oss ikke stå her og henge. Bli med inn! Og da står vi her på Maurits Hansen i gangen der elevrådet sitter. Og jeg står her med elevrådsleder Stine. Og hva er det dere gjør her i dag? Vi er her for å representere elevrådet og vise at vi viser engasjement på skolen. Og dere står her og gir ut gratis saft og kake? Det gjør vi. Er det en bestikkelse for å få folk til å begynne her? Ikke det helt tatt. Det er mer en gave. En gave. For at du viser at vi bryr oss om skolen. Ja. Et siste spørsmål. Kan jeg få en kake? Hei, hva heter du? Jeg heter Anders. Hva heter du? Jeg heter Tuva. Kim Kristiansen. Jeg heter Håvard Krugurdal. Hva synes du om skolen vår? Ja, det er bra. Ja, du har vært på åpen dag i dag. Hvordan har det vært? Det har vært ganske interessant, og det var mye jeg fikk vite nå som jeg ikke har visst om skolene her før. Hva synes du om skolen vår? Nei, den virker flott, den. Og du har vært her på åpen dag i dag? Det har jeg vært. Ja, hvordan har det vært? Det har vært lærerikt. Så du har blitt litt klokere på hva du skal velge til neste år? Det vil jeg si at jeg er. Ja. Men det er bra. Hva du skal videre? Jeg tenker veldig mye på idrettslinja. Ja, så du er en sånn sporty kar? Ja. Er du fra? Tislegård. Ja, du er her klar for åpen dag. Ja da. Har du hørt mye om avdeling Maurits Hansen? Jeg har hørt om den, ja. Ja, hva har du hørt? At det er en avdeling som heter Maurits Hansen. Ja, men det er faktisk sant. Det. Så da... Er du riktig informert? Men det er kaldt der ute, så skal jeg la deg gå videre innover, så får du ha en strålende flott dag. Ja, takk for det. Du får ha en fin dag du også. Takk! Veronica, da har jeg et spørsmålsquiz til deg. Hvem var Maurits Hansen? Jeg vet ikke. Ja. Hvem var Maurits Hansen? Det vet jeg ikke. Nei? Maurits Hansen? Nei, det vet jeg ikke. Hvem var Maurits Hansen? Han var en kjent person fra Kongsberg. Gratulerer, jeg tror du har vunnet et spørsmålsquiz nå. Ja.
smakt på kakene der borte? Ja, du får få deg en gratis kake. Den gode. Ja, har du smakt på kakene? Nei. Ikke smakt på kakene? Det ikke hver dag vi har kake, vet du? Nei. Fuff. Corona tilbake I bygget Og heisan tilbake I bygget Du vet hjertet tilbake I bygget Og tom-tom tilbake I bygget Yes, corona tilbake I bygget Og heisan tilbake I bygget Du vet hjertet tilbake I bygget Og tom-tom tilbake I bygget Lev livet slapp av La meg investere mine aksjer Norge fint og Palestina Hei, hva heter du? Jeg heter Håvard Krøgurdal Ja, og du har vært her på åpen dag I dag? Det riktig. Ja, hvordan har det vært? Det har vært lærerikt. Ja, og du har fått... Tror du jeg har en fremtid som... Nei, ikke deg igjen. Hva heter du? Hva heter du? Jeg heter Håvard Krygurdal. Du det, ja? Ja. Fint navn. Nei, vel, da.